Vi må gå og hente den, vi trenger den. Det er 30.000 da. Sånne jævla konteinere verdt. Ja, men jeg vet hvilken konteiner han bor i, skjønner du. Kom her, vi går litt opp. Vi må tilbake. Jeg bor i slettet, her er han på gang. Jo, det er. Det er her. Nei, skjønner han ikke. Nei, jeg skjønner. Det er mulig jeg kjenner han, jeg ser den her tappen. Nei! Det er mye! Kommer! Herre! Jeg har sagt til deg jævla mange ganger at du skal få deg en jævla leilighet. Du er kanskje på tide med dusjen, da. Skal prøve. Faen, Sammy. Det er faen meg helt sykt. Kom da ut, da, faen. Ta på han ditt. Faen. Må du lukke containeren etter deg? Boris, du kjenner ikke han der. Han er fønderen min. Ja, hva kjenner han da? Ligger du slekt her nå? Ja. Men dere har fått melding av dere også, ikke sant? Ja, jeg fikk den i sånn. Ja. Kjetil. Skal vi gjøre det, ja? Hva faen er det han vil ha, Kjetil? Husker han du? Ja, Kjetil. Ja. Han er med Down som gikk i klassen vår, 5. klasse. Fetteren til... Jeg har hørt at den er veldig smart. Fetteren til... Dommeren. Hva som skjedde med han egentlig da? Ja, han dabber hvertfall. Det er ikke gode. Ja, men på meldingen min så er det hvertfall møte meg i garasjen. Ja. Hva tror du han bor da? Det sto på meg da. Hva tror du han bor? Ja, dommeren sa det. Det er borte her. Ja, da stikker han. Ja, da stikker han. Ja. Det lukter dritt. Ja. Har du vært i bøtta igjen nå? Du driter.
er de dritig nå. Det der, det du kan si ifra da, for du bare stikker her. Ja, vi får gå, gutta. Men hva er det vi skal gjøre, gutta? Vi skal gjøre en sånn. Kom igjen da, gutta. Vi har dårlig tid. Kom igjen. Vi må gå hurtigere. Gutta, er det her, eller? Det er her, eller ikke? Det går inn her. Det er det beste. Ja. Har vi ikke sjekket om det er noen andre veier? Ja, men uansett, det her er det beste. Du så jo kattisk da, ute. Det er det beste, uansett. Da må vi gå for det. Ta fra en brekkjern da. Jeg kan sjekke at det ikke... Du må ta andre vei da. Du må stå her. Sånn. Sånn. Du må trekke litt opp. Nå! Han skal opp, ass! Ja, nå har du prøvd å vite på det. Prøv der. Jævla dritter oss! Gutta! Du må gi opp, da! Jævla drittspill! Hva kødder du, eller? I helvete, vi skal gjøre dette på dommen ditt! Det går jo ikke! Det går jo det! Hva faen, gutta? Jeg vurderer å gi opp, selv om det som skjedde med dommen ditt. Gutta! Hva faen er det nå, din jævla dritt? Har dere sjekket om døra åpne? Hva faen, Alex har gjort det, da? Kødder du ikke det, da? Faen, du! Jeg sa jo det gjorde du i sted! Jeg sjekker om den er åpne! Hva faen? Hva faen? Hva faen? Hva faen? Hva faen? Hva faen? Det er jævlig idioter! Kjetil, har du skrudd av armen? Ja, herlig. Hvilken vei er det nå? Hvem vei er det? Opp trappa? Opp trappa? Ja, ok. Ikke så høy. Kjetil, hvor er det nå? Venstre. Helt venstre. Ikke sant, så er det venstre. Hvem er det? Gutta, jeg hører noe lyd. Jeg har ventet på dere.